For helt ærlig, så går det ikke. Har du noen gang kastet et bøl til skolen? Ja, det ligger der. Nei, jeg tror ikke det. Nei, hva tror du må gjøres for å få Manglerud til å bli en sånn skole? Nei, altså, det som mangler på Manglerud er jo... Jeg tror ikke det mangler på Manglerud. Mangler du søppel, så har du ikke noe Manglerud søppel, liksom. Har du noen gang kastet søppel på Manglerud? Ja, mange ganger. Hele tiden. Det ikke noe spørsmål. Jeg tror at Manglerud videregående kan bli en søppelfri skole, fordi at... Og derfor så er det jo... papirkurver i hvert eneste klasserom. Og lærerne skal påse at de elevene som ikke har lært å oppføre seg skikkelig, om jeg kan si det sånn, at de plukker opp matpapir og annet og legger det i papirkurven. Nå gror det over av søppel. Vi har prøvd alt. Ingenting nytter. Jeg tror vi må ringe Trash Busters. Vi ser... Det var feil vei. Ok, takk.
tilbake! Thank you.